Luton Town kjemper for det meste i motvind. Klubbens få premier ble faktisk oppbevart på et lite kjøkkenbord. This trophy is not really a trophy, it's a runners-up trophy. And that's what we won last year in this league. Supporterforeningen er likevel stolt over laget sitt, og tok selvsagt i bruk stampuben da jubileet skulle feires. Vi har aldri vært så mange her. Vi er 48 stykker. Det er mange vi aldri har møtt før. Det er fantastisk. Bli med inn. Her ser du, det er Bricklayers Arms. Når vi kommer hit, så er vi hjemme. Vi reiser bort, men vi kommer hjem. Vi har rundt 70 medlemmer. Her har du Per Egil Eriksen. Han er en veldig dedikert supporter, altså. Hvor lenge har du vært supporter, da? Ja, siden ca. 79. Vi hadde en spiller som heter David Moss. Og jeg er fra Moss, og det var der det startet. This is Alison, the landlady. She's fantastic. We've actually got really friendly with a few of them and been to two weddings in Norway, so they're sort of part of the family now. Det er ikke bare på puben at fansen møter hjertevarme. Dagen før kamp er de ofte på trening, og det hender at de får lov å pusse skoene til spillere. Det er jo en egen opplevelse i seg selv, for vi blir tatt veldig imot. Vi kommer tett inn på spillere og managere. Her håndhilser de på oss. De lurer på hvor vi kommer fra i Norge. Det er en sånn familiær greie. Det var i sin tid Lars Petter Rønnestad som startet supporterforeningen. Jeg hadde jo lyst til å melde min i supporterklubben til Luton. Og så fant jeg ut at det fantes ingen supporterklubb, så da måtte jeg starte noe selv da. Så 14-åring da, så startet jeg den. Og i voksen alder lot han kjærligheten blomstre ytterligere på Kenilworth Road. I pausa så tok jeg henne med bort på midtbana der, bort med butta der. Fikk mikken, så gikk jeg ned på kne. Vil du gifte deg, eller? Will you marry me, sa jeg. Er det sant? Jeg tror ikke det er valget, jeg måtte bare si ja. Og så begynte jeg bort i svingen der da. Hardcore-supporterne begynte da å synge «You don't know what you're doing!» I oppgjør mot Kidderminster er supporterforeningen kampsponsor. De har med gaver til akademiet og får æren av å dele ut prisen til Man of the Match. Matthew Barnes-Homer ligger best an. Han er spissen vår som skårer første målet. Og sjelden har vel en kampsponsor vist større engasjement. Oh, fuck off! You fucking wanker!